kurs rett mot den gule bøya, det gjør ingenting, eller? Den flytter seg ikke i hvert fall, så vi må snu før vi kjører. Men det er ikke noe farlig rundt den. Oi, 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 nå begynner jeg sånn. Ja, Ta roret, kjæring, er et kurs i praktisk båtkjøring rettet mot kvinner. I løpet av kurset får deltakerne prøvd seg i både store... Hva skal jeg gjøre nå? ...og små båter. Når jeg skal inn til brygga, så tar jo mannen min over. Så nå skal vi se om jeg får lov å ta roret. Si hva er fem stopp? Det er vanskelig for hans egen del, og man ønsker jo ikke å kjøre for fort eller være ulovlig. Så det, veldig ofte så er det egentlig bare å se deg rundt, se på egne bølger. Ikke sant? Hvordan oppfører jeg meg nå i forhold til alle andre båter som er her? Bravo! Nydelig! Jeg tror vi har kommet litt over en barriere om det å tørre å kastes ut i det. Og fått lært litt teknikker om hvordan, spesielt når du legger inn til når det er strøm, og når det er vind, og når det kan være trang plass og sånn. Og så hva gjør jeg når jeg skal stoppe nå? Da drar du de metallspakene bakover. Og det gjør jeg en båtlengde før? Ja. Jeg er ikke redd for å legge til båten neste gang jeg skal ut og kjøre en båt. Jeg føler meg, jeg har fått lov til å gjøre det gjentatte ganger. Jeg føler meg mye tryggere. Gjør du motsatt vei, vil båten gå foranover? Ja, det er det som heter vridebarbere. Gamle snekker hadde ofte det. Tanken med dette kurset er at de skal akkurat få den motivasjonen og den troen på seg selv til at de kan lære seg selv å kjøre båt, manøvrere. Så her må vi bare rett og slett gå ut. Og så fort vi tar av kraften på motoren nå, så vil tauet her, springet her, bli slakt. Det har vært et av de morsomste kurs jeg har vært på. Veldig lærerikt. Morsomt å få prøve seg i praksis. Han kom helt sikkert til å slippe han til. Og jeg kom til å kreve å få slippe til også. Og så er det veldig kjekt med at det er bare damer, for vi blir ikke så redde for å dumme oss ut. Jeg skal prøve å ta roret selv nå, ja.